Her blir mannen som drepte tre personer i Notre-Dame-kirken i Nice skutt av politiet. Franske myndigheter har bekreftet at mannen er 21 år, og at han kom til Frankrike fra Tunisia i september. Mannen ropte Allahu Akbar før politiet avfyrte minst 14 skudd mot ham. Tilstanden hans er kritisk, ifølge franske myndigheter.